뭐야? 앉았어. 야, 가르가야. 오래 시스테. 둘. 컴블리 칼. 컴블리 칼다. 컴블리 글라스도. 컴블리 글라스. 근데 핀트 와다. 헤르티인데. Putting our life in boxes, erasing the memories so you won't notice. I'm taking the time to focus. You're by yourself, I'm by myself. Wish I could solve your problems. They're stuck on my wall like neon paintings, and I'm so tired of being honest. Everyone by myself, I do it so well. We were so good at flying, but we can't keep flying. We keep getting stuck on the wrong side of the mountain. We were so good at trying, but we can't keep trying, 'cause we only end up on the wrong side of the mountain. Herregud. Hæ? Den balansen, hæ? Hæ? Det er det sykeste jeg har sett. Det er jo beregnet for sånn. Ja, absolutt. Og, så har du nevene fri. Ja. Og så har du den der... of it all, little
noen servering i dag, da. Det var vel kaffe og vafle. Kaffe og vafle. Se hvor flott da. Toppen 19. Det skal være siste gangen i år. Beina. Ja. Morgen! Hei du! Har kaffe da? Gjedne! Gjedne da! Gjedne da, ja. Jeg tror vi tar oss så sterk, så du kan få den. Ja, det gjør det. Det er ikke skobytte i dag heller, så da... Da får vi holde oss til noe. Da får vi holde oss til kaffe igjen. Ja. Her blir det siste fjellturen på denne siden av nyttår. Ja. Ser du for deg en bra 2022-sesong, eller? Det blir helt topp. Vi skal begynne å trene oss på ski først. Ja, da må jeg ha grunnkurs. Ja, ja, vi må ha en kurs. Ja. Samme som vi hadde konjakkurs, så må vi ha en ja. Skikurs. Ja. Hæ? Kunne ikke gå på ski og ikke drikke konjakk. Det var ikke min appellat, tror jeg. Jeg har glemt å kunne på. Ja, men bare fordel det. Ja, men det er bra, tror jeg. Ja. Det er veldig bra disse jetboilerne når du koker, og så får du fort ut. Det er fort ut, ja. Ja. Helt opp. Ja, jeg tror han er ferdig nå. Det er fint, man. Ja. Det er noe gale her. Det har ikke vi tid til. Du får ikke mer. Det er kjekke å ha med disse her, denne her brenneren og det, altså. Og det veger jo ikke noe lenger. Nei, nei, nei. Her, vet du. Så bilde? Filma. Filma. Flott, mann. Hæ? Ja, flott. Ja, velkommen til Gars. Velkommen! Nå blir du filmet. Fint å være. Ja, det er veldig fint. Har du lunt også her? Jeg har deg. Skalene. Det er en E6-en her. Det er så travelt. Og nå blir det filmet. Ja. Det er E6-en. Ja. Ja, fint. Ja, fint tur. Ja, ja, ja.